For et rot! Nei, Ole. Dette går ikke lenger. Vi må gjøre noe med barnet. Kamilla! Men tante Lovise, da? Overlade hun til meg. Du skal ikke på kostskole. Hvor skal jeg da? Til Sofie. Jeg har tatt vare på den til deg. Jeg fikk henne av din mor, rett før hun døde. Se deg for, Hølsbra. Hvem den mannen? En av deres arbeidere. De sagt opp, herr Kåk! Hvor mammaen din? Jeg har ikke noen mamma. Vet du, det har ikke jeg, eller? Min mamma er helt min også. Jeg er min også. Jeg, vet du, jeg skal ta Amerika. Et land langt borte. Rakt ikke, Tava. Veldig sulten. Nå skal jeg ta meg på et sted som du aldri har vært i hele ditt liv. Hvor da? Vestlandet. Hvorfor var du redd, han mannen? Å rekke toget. Unnskyld. Jeg mente ikke å holde deg igjen. Hvor skal du? Og hvis han skal gå hele veien? Mora mi, hun dør jo like etter min fiksjon. Men likevel så stengte politiet inn i kald, veldig mukken fengselskjellen. Som frøs. Syk. Er det han? Alle mest redd for hele det. Løvene biter ikke himmelen, kjenner du. Der er ingen. Mørke, kalde fengsler. Nei, for det er ingen som behøver å stjæle. Kamilla! Hva det som har skjedd? Hvor har du vært henne? Sebastian følte meg helt hit. Sebastian? En rik mann som hjelper barn. Sebastian! Jeg skal vende på at jeg er sølvtøyner. Du rører han til det huset. Sebastian er en type. Leo, det er han er ettersøkt av politiet. Kan vi ha hørt på meg på stor lykke? Han er farlig. Er det sant at du er tykt? Svar meg. Jeg rødder opp etter meg. Vil ikke sterk. Kamilla! Vi skal lente på forholdene. Det
syv og bestandig vil gjøre. Du kommer inn en feil, Markus. Du kommer til å dø. Kamilla. Say.